nytt innlegg her, Fredriksen. God gjenvinning fra Saugustad. De har ikke noe valg, de må fortsette å produsere, og Hans Nordby har også mye fart og kan fortsatt komme opp I ledig rommet på nevnte høyre side. Ja, og så står Arta. Synes jeg det var en god slått corner fra Nyhagen. Men ingen lagkammerater som maktet å styre ballen I retning mål. Til Gulliksen som legger Max Byrstrøm I Riley Nelson. Kan vi få en mulighet for hjemlager da? Den brytes av Bjørstrøm. Emilsen. Gustav slår der inn. Og her på nettaget. Kommer det lange opp mot Skogli. Nære på at Østerud kriger til seg det, men det godt gjort. Vi ser hvilke enorme rom de etterlater seg nå I Øviklund. Meil. Bjørstrøm, de to har tempo og kan skape trøbbel. Se på Bjørstrøm her, det godt gjort innlegget mot Jatta. Blir et hjørnespark det. Her det mye boltreplass for Ismail. Ta med seg Bjørstrøm, det fint gjort, og så chipper den inn, og der Sidi Jatta på blank kasse. Så header han. Selvfølgelig. Godt løst av Bjørstrøm for den igjen av Emilsen. De tappte 5-2 mot nyopprykkede treff. Her kommer derimot Vålerenga ute til høyre. Bjørstrøm, godt innlegg. Der Taufik Ismail, og en kjempemulighet for Vålerenga.